det største problemet med den matkurven der jo at priser, de diskriminerer ikke mellom fattig og rik. Men det veldig stor forskjell hvis du har 200 000 inntekt, sånn som man har hvis man i dag for syk eller for gammel til å jobbe, eller hvis man har 1 million inntekt, sånn som stortingspolitikere har gitt seg selv. Da det enten krise for dem som har lite, eller litt irriterende for dem som har mye. Og det derfor vi må både øke inntekten til dem som minst. Det over 300 000 mennesker i dag som lever på de laveste satsene i velferdssystemet vårt, fordi de har blitt syke, fordi de har blitt gammel. Vi i Rødt mener at vi må øke minstytelsene, og så må vi kutte i regningene. Kutte i tannlegeregninger og kutte i momsen. Det kan vi gjøre. Vi kan kutte i matmomsen. Altså, vi hadde jo høyere matmoms da jeg var liten enn vi har nå. Dobbelt så høy matmoms. Vi har gjort det i Norge nå. Hvor mye vil du kutte? Vi har foreslått et par milliarder i å kutte i matmomsen, og så vil også bruke penger på å kutte i tannlegeregninger. For det også en regning som veldig ulik for fattige.